Vi holder på 20 minutter da. Som vanlig, jeg er våken, passet stenger, Asker ligger og kviler. Sånn at Snelland begynner å gå. Med gang! Med gang! Jeg tror jeg er mer spent enn han. Men han har mest vondt. Det er... Jeg ser han har girt, så... Men han sier det er tungt. Første 15 sto han bare og... dunket i bunnen, men nå har han endelig gitt seg. Dette... meter. 600 meter. Skal vi se over rekka? Det kommer rett i elva ditt. Her er det altså en fisk. Se på sporen. Der har den. Han driter ganske mye nå. Vi må komme oss ned litt, men nå skal vi... Det var målene. Ja. Se på det beiste. 4 stykker 2. Skal du savne den store fisken din? Vi vet ikke nå. Du vil jo ikke være med å regne. Jeg vil ikke vite hva vi snakker om her. En av de største fiskene i verden. Prøv å få opp hodet på den. Kom til meg! Kom til meg! Kom til meg, mester! Kjefte! Wow! Hvis det stemmer, Asgeir, ja. Så har du fått en fisk på 1140 kilo! Og så stor ser han ut også! Ja. Her har du omregninger fra pounds. Her har du tonn. 1,14 tonn! Hva sier du? Det er ny verdensrekord, den nest største fisken i hele verden som er tatt. Her er sprøt. Ok, vi prøver opp. Ingen andre plasser enn Nestlandsfjorden. Fisken var, bare som vi skal sjekke etterpå, 4,46 lange, 2,66 rundt magen. Passe på. I'm speechless. Skjelven, men fattet, men vi er ganske godt fornøyd. Min største fisk noensinne. Du er verdens største fisk. Hvordan føler du nå? Nå er det... nesten like glad som den der første fisk. Ja, den var egentlig til meg, men det nytter ikke med verden når den går der og sånn. Da går det. Over 1,1 tonn. Ja, det smaker godt. Det er ikke den godt der for deg. Nå er det soloppgang. Soloppgang og... Ja da. Sånn går dagen. Vi gikk for 500 pluss. Litt mer enn dobbelt. En fabelaktig styrmann ombord. Det gikk som planlagt. Jeg tror du ble i hvert fall et godt vittne. Takk for hjelpen, Jon Olav. Jo.